Dette er spindelen til Myforden. Den har, så vidt jeg kan skjønne, levd et godt liv, inntil hele maskinen var satt ut for å druknes. Den er ikke, så vidt jeg skjønner, noe slitasje her. Det er også greit å se da på lagret her, at man kan se originalskrapinga hele veien rundt. Her er det et sånt sjakkbrettmønster egentlig.